Det gikk rundt og følte med på dagtid, og da var det også veldig god stemning der. Mye forskjellige aktiviteter som de trives med, men mest av alt sosialiseringen på kveldstid. I år så skal jeg være ergetrener. Vi har da fått i gang at RG også skal være med på Camp Sola i år, og det blir veldig kjekt. På RG så kommer vi til å ha fokus på redskapsteknikk. Vi kommer til å ha teknikkdel, både med de barrene vi har bak oss her, og vi kommer til å ha litt tøying. Men mest av alt så skal vi også på surfing og eventuelt en tur til prekestolen. Meld deg på Camp Sola!